Mats Lillebo, gratulerer med seksen, sier jeg. Tusen takk for det. Hvordan følelsen? Nei, den veldig god. Den veldig god. Det godt å slå tilbake etter to svake resultater. Ja, det var i alle fall mega for oss å få en god prestasjon. I hvert fall. Jeg har vært litt uheldig mot Ullkisa, da vi straffet hardt og strømmen, og gjør vi en dårlig prestasjon. Så når vi får det til mot Levanger nå, så smaker det veldig godt. Har Levanger-kampen lia i bakhovet siste uka? Nei, jeg tror ikke. Vi har jo egentlig vært flinke til å tenke på neste kampen og ikke fokusere på fremover, men det var skuffende dårlig intensitet og trøkk i de siste kampene spesielt da, så det handler om å liksom gjenskape det og komme tilbake til sånn som vi har vært i vårsesongen og starten på høsten her nå. Når vi klarer det, så er vi gode, og det vises jo i dag. Ja, så er det 6 mål mot Levanger som så langt ikke har sluppet inn så veldig mye mål. Ja, det bra det. De har jo vært bra defensivt organisert i tidligere år og tidligere i sesongen, og så skårer 6 mot dem, det lar seg høre. Og 3 mål av deg, det er jo nydelig. Ja, det er nydelig. Det var mye lagkammeratene som fortjener sted, men det er nydelig å ta med seg 3 mål. Det kommer 3 mål av deg siste halvtimen. Kan du beskrive de 3 målene, hvis du husker hvordan de kom? Ja, altså første målet er jo et overlegg fra en storflor på bakre, der det blir headet inn igjen, og bare fremme målet og styre inn igjen. Og nummer 2 er jo et gjennomspill fra en Søløk, det kommer alene med keeper, og siste er jo en kjempejobb av en Simen som vinner ball og bare triller meg på åpent mål. Så det er delet. Hvilke av de 3 målene er du mest fornøyd med selv? Nei, egentlig så er jo alle 3 målene veldig bra. Det første er jo fint spill, og andre fra slett fra en Søløk og god jobb en Sandmær, da, så tar vi med oss alle. Du har virkelig slått deg i Ranheim til 3 i år. Føler du at du lykkes godt? Ja, altså det var jo litt sånn frustrerende start, for jeg kom jo til Ranheim skadet, eller litt uvisst hvor alvorlig det var, og så visste det seg at det var mer alvorlig enn vi trodde, så jeg startet jo ikke å trene før jeg gått ut i april, så det var en litt tøff start på overgangen, men det begynner jo å komme seg nå, så jeg er fornøyd med situasjonen sånn som det er nå. Det er først og fremst Mikael Karlsson du konkurrerer mot som midtspiss. Hvordan ser du han forholdet mellom deg og Mikael? Ja, Mikael er gode kamerater. Vi gikk hverandre suksess, og Mikael startet jo veldig bra. Nå har jeg hatt litt glid i siste, så vi er fornøyd begge to. Ranheim kjemper om opprykk. Hvor du personlig ønsker? Nei, vi jobber for å vinne hver kamp, og da vinner vi hver kamp, så blir det opprykk. Det er ikke vanskelig å vinne, men vi har ikke fokuset på opprykken, og det må liksom gjenskape samme prestasjoner som vi hadde i dag. Så får vi telle opp til slutt, tar en og en kamp, så blir det bra. Tusen takk for intervjuet, så får jeg lykke til videre. Takk for det.